Alright, velkommen tilbake til en ny Seb-vlogg. Vi er i Mammoth, Mammoth Mountain. Og det er ikke en støgg dag. Sol, blå himmel, varmt. Så vi har første treningsdag. Vi skulle egentlig ha trening i går, men jeg har vært avlyst på grunn av helt sykt mye vind. Så nå kjører vi. Nå blir det trening, og det blir fett. Inspection først, så skal vi sjekke ut coursen, og så blir det trening. Og fin run. Yeah, let's go. Hva føler du, Thor? Mad stoked. Se på været da. Trening i går var jo avlyst, men i dag, boom, eller hva? Det blir en fet shred. Det må bli det. Gutta skal være tidlig på den. Tidlig på. Ok, da kjører vi. Dump kink. Ok, section 2. Ryktes 4 på, switch kanskje. Og så den sykeste rail. Altså, da mener jeg sykeste rail. Altså, høyeste rail. Ja, 3 meter høy da. Kjør. Første hopp. Ser bra ut. Oh my god. No way. Land right here. Ok, siste hopp. Mani, vi må være sinnssyk. Vi er mer sinnssyk, jeg. Kontrollert sinnssyk. Da er vi straks ferdig med practice. Det har gått ganske bra. Hvordan har det gått, Nemis? Ja, det har gått bra. Railsa begynner å koppe seg, og vært litt sånn at noen snowboardere som har ødelagt landingen når vi kom på trening. Tråkka de gjerd. Det er jo kratere. Så jeg har tatt det litt chill her, men ellers så går det greit. Nei, jeg kan jo. Du kan jo nøyere tall og en svirskjorten litt. Ja, en svirskjorten, det blir det. Men begge har gjort høyere tall, da. Ja, det har jeg gjort. Så, rails å ha det. Kan man se seg selv der, da? Ja, det er jævla flott. Aldri har jeg sett før, jeg. Man kan se seg selv. Da skal vi få bli med på siste run i practice. Så vi kan komme oss i gang, da. Det har ikke noen tro på at vi noen ganger greier. Sakte. Kjører vi damene først, eller? Ja, sånn er det med... Etiketten. Vi gir deg på gønn. Nei, det blir noen damer først, jeg. Damene først. Såpass må det være, altså. Såpass må det være, altså. Ja, men det er meg, altså. Helt seriøst, altså. Ok. Ok, klar? Ja. Let's go. Du bare er chill, bro. Ok, du bare er snake, altså. Jeg er snake, altså. Ok, man må være på. Ja, bra. Kan vi få her, da? Oi, oi, oi! Her hoppet det som faen. Fy faen, det er rowdy, ass. Helvete. Ja, ja. Takk for follow. Gi oss der. Det var en dag. Alright. Nå skal vi på nummeren sin favorite. Pita. Go to pita. Etter bakkene. Dag 3. Tredje dagen på rad. Nummeren sin favorittplass, Pita Pit. Den har reddet meg mange ganger når jeg har snødd inn i Mammoth. Bare vært sånn liten sånn oppe i... Ellers jævla mørkt huet. Lite opptur. Hvor skal vi i dag, liksom? Jeg tror jeg kjører truffle chicken dag 3. Du skal sørover, ja. Skal sørover. Litt nordover. Og du, da? Hva var det, da? Ja. Mat blir det. Da har vi sett maten på plass. Må ha det. Viktig. Ny dag i Mammoth. Vi skal kjøre kvalik i morgen. Så da har vi ingenting å gjøre, så meg og Numis stakker til bakken. Vi har høyskort. Og dag 2. Ikke støgg det hele. Ja, litt heiskø. Det er litt heiskø, men det må man røkte med på en sånn dag. Fytti helvete da, Martin. Hva tenker vi i dag der, Numis? Det blir chill. Kuss litt. Utforske litt. Earthing. Litt earthing. Ikke kan digge. Jeg backer det. Kan det være Mammoth, tror du? Kan det være det? Det er ikke helt jævlig å se på.
Helt vanlig torsdag. Torsdag. Det er vibe. Ikke en A4 torsdag. Ikke en A4 torsdag. Det er liksom noen av de trærne som bare funker, da. Ja, det er det. Typen bratt. Vi er nesten litt redd, altså der. Wow. Nier! I fell in love, fell out of love, we both had options. I played the drums, you rolled the drugs, I rocked the club, we both know what we was the band you never heard before. Got that tatter, but you're cracking on your cat. You'll be right back, your mama ever know. We were rolling stones. Er noe fete? Jeg mener, ja. Det er noe boost ut der. Skal jeg gå og sjekke om det er klart? Ja, den ser greit ut. Ja? Ja. Daniel Knuckles! Bare ta noen svinger eller noe? Puff, you take that puff, you know we never catch a overdose. Det var en skidag det da. Lang kø i parken, så vi bare cruiser litt. Explorer litt. Deilig det. Digg det, ass. I Cali. Cali, ass. Ja, det er noe mer. California. Det var en kul cruise i Mammoth med nummeren. Bare litt sightseeing og exploring. Nå begynner det å bli kveld her i Mammoth. Torsdagskveld. Jeg legger ut videoer hver fredag og mandag. Fredagsvloggen er kanskje den viktigste. Mandagen kanskje viktigere. Det er en vibe. Så egentlig bare takk for alle som følger med. Alle som liker. Og alle nye subscribers. Velkommen til my channel. Så i morgen er det kvalik for verdenscupen i Mammoth. Vi får se, det er meldt veldig mye vind, så kan jeg at det blir utsatt. Men mest sannsynlig kommer ting til å skje rundt helga. Så jeg skal få laget en vlogg. Så jeg skal ta med GoPro'en, ta dere med på kvaliken. Tusen takk for alle som har sett på. Hvis du er ny som ser på videoen min, gjerne gå og subscribe. Det betyr mye, så velkommen til squaden. Ok, ha en fin dag videre, så snakkes vi. Peace. Se vlogg, we out.